mycket fotboll, där står vi samman. Det är klubben i hjärtat. Albu Leknes i gang med andre omgang. Altså, det er godt. Oi! Hæ? Er du skadet? Oi, hva er det, keeper? Hvis du får den albu. Fett god. Det er ikke hard. Hva er det hard? Skåret? Hvis jeg ser hvor ballen er. Oi. Faen, det er bra ball. God ball. Anders. Johannes har jo vridt ut av stilling. Nei, Johannes har ødelagt. Ja da!